Så da skal jo det gangespillet være ferdig laget nå. Vi kan prøve en gang til med den her. Simulatoren. Shake først. 4 ganger 5 er lik. Det skal jo bli 20, så da er det 2 sånne. Og ikke noe mer. Den sier at det er feil. Hvis jeg trykker på startsimulatoren på nytt, kanskje vi da får den til å regne ut riktig. 1 ganger 6 er lik. Nei. Hva var det nå som skjedde? Det har jeg lyst til å se. Tre ganger 8 er lik. Jeg skjønner ikke hvorfor den gjør det der 2 ganger. Ok, vi prøver bare å shake kortet uten å trykke på denne shake-knappen. Da fikk jeg jo selvfølgelig ikke med meg hva som skjedde. Starten på nytt. 2 ganger 4 er lik. Det blir 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den sier jeg kan ikke regne. Men det kan jo... Jeg tror jeg må laste det her ned for å sjekke det. Det ser litt for dumt ut det her nå. Jeg har jo gjort det akkurat som det står i beskrivelsen. Å nei, det har du ikke, du. For her står det nemlig gange der, i stedet for pluss. Så der skal det stå pluss nå. Så feil kan man ta. Det er jo ikke første gang jeg dummer meg ut på YouTube. Men la oss prøve på nytt. En siste gang med simulatoren. Stopp programmet, starte på nytt. Shake. Jeg trykker på sjekken. 3 ganger 2 er lik. Det skal være 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Riktig. Starten på nytt. Sjekk. 5 ganger 3 er lik. Det skal bli 15. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Sjekk. Riktig. Så nå ser det ut som programmet mitt virker. Jeg dummer meg ut i denne og forrige video med at jeg ikke bytter til pluss her. Så det vi skal gjøre nå, det er å laste det her ned. Først lagre det. Og hvis man da trykker last ned. Og så skal vi se hva som skjer nå. Hvis jeg trykket... Nei, det hadde jeg ikke noe. Okay. Så jeg bytte til fil, eller utforskeren, og så overfører vi det til mikrobit, og så tester vi det på den her, på kortet.